Jeg er jordmor Siri, og jeg driver nettstedet altformamma.no. Informasjonen som du får her er generell. Den er ikke tilpasset den enkelte gravide. Hvis du er bekymret for din eller barnets helse, må du ta kontakt med din egen jordmor, fastlege eller legevakten eller sykehuset der du skal føde. Du er nå i din uke 10 og babyen i sin uke 8. Nervesystemet til babyen og hjernen har begynt å utvikle seg nå, og det vil fortsette å utvikle seg etter fødselen, faktisk helt frem til skolealderen. Fingre og tær kan nå ses tydelig. De henger ikke lenger sammen med svømmehud mellom fingrene, sånn som de gjorde tidligere. Bena og skjelettet dannes nå, men det vil være brusk i første omgang som forbenes etter hvert. Guttebabyer begynner å produsere testosteron nå, men man kan enda ikke se forskjell på om det er gutt eller jente. Denne ukesoversikten baserer seg på gjennomsnittstall, og det understrekes at dersom du er i tvil om at alt er normalt, så tar du kontakt med jordmoren din eller legen. Alternativt ringer du til sykehuset du sogner til, eller legevakten om du blir dårlig på kvelds- eller natterstid. Takk for at du har sett på denne videoen om graviditetens utvikling fra uke til uke. Lurer du på noe mer, kan du se de andre ukesvideoene, eller sjekke altformamma.no, der har vi også ekspertsvar hver dag. Følg Alt for Mamma på Facebook, Instagram, Twitter, og husk å abonnere på YouTube og kom gjerne med kommentarer. Riktig lykke til videre!